Og i dag er jeg klar til å ta den første turen min med elsykkelen. Har du sett elsykkelen? Ja. Den er grom, den der. Den er grom. Er det naturlig? Ja, ja, Morten, du får ha en god helg. Det skal jeg faktisk ha. Skal ha en knallgod elg. Det er bra. Og du må si til den folkene som ser på at de også må ha en knallgod elg. Ha en god helg. Ja, vi håper at det bare er fokus. Ja. Ja, ja. Nei, ja. Takk for filming. Vær så god. Elsykkelen husen, det var den første gangen jeg gjorde det. Ikke det hele tatt. Begynner å bli litt kjedelig. Ok, så jeg kom akkurat hjem nå, og klokka er ja, 14.10. Siden jeg ble jo ferdig med å redigere og laste opp en sånn morning-rutine for sånn 2-3 dager siden, men sånn jeg ikke tatt og laget min returbilde enda. Så jeg må ta bildet til det, og da kan jeg gå inn og spise og redigere det samtidig. Så jeg har tatt frem stativet, det er her. Hvor, og hvordan skal jeg kombinere dette bildet? Nei. Ja, ok. Det er sikkert godt nok det her. Ja, jeg tror det. Ja, så det jeg gjør nå er at jeg holder på å backe opp de her filene da. Og denne vloggen, og da skal jeg bare gå og hente en ekstern harddisk, sånn at jeg kan ta backup litt mer av denne PC-en. Ja, ok, så det tar en sånn 10 minutter å ta backup alle denne videoklippene og det. De stenger jo klokka 4 på fredagen. Jeg trodde de stengte klokka 5. Så det gjorde de ikke. Så det suger jo pikk det da. Ja, men sånn... Ja, det var en halvtime av livet mitt sløst bort da. Pluss filming og masse annet, men sånn... På veien opp bakken. I gata vår, så er nemlig det her. Hater folk som kaster søppel, spesifikt plastsøppel i naturen. Det er det verste en person kan gjøre.